Du stod i mål. Veldig jevnt, veldig close. Alt kan skje her. Holder denne kampen helt åpen. Det er de som vil mest, de som står mest. De kommer til vinne. Kjøp til dem. Det er like ille det som at unge forsvarer gjør feil. Når du ikke skårer fremme, så er det egentlig tilbakeleggsmål. De må settes! Ja, de må settes! Det er det verste av det. Sånn når han roer seg. Han var litt varm i hodet en periode. Ja, var det. Hva skjedde egentlig der? Det var dritt. Hæ? Nei, ingen kommentar. Ingen kommentar, det.